Lag Nordkapp har 2 kilometer igjen å gå I det lag Lindesnes passerer svingen der de kan se helt til målpunktet og har 5 kilometer igjen å sykle. Faen, der ser vi mål. Kom igjen, Lars! Nå ser du mål! Det langt igjen. Nei. Det det ikke, ass. Vi skal bare rundt det vi startet, liksom. Ja. Jeg kikker tilbake mange ganger på veien. Jeg redd for at de kommer veldig kjent. Nei, nå kommer de. Ja. Faen! Helvete! Det kjipt å se de andre rulle forbi. Åh, fy faen, det dritt. Men det var litt forventet, da. Mamma! Ikke gjør noe overgilt her nå, Lars-Erik. Fortell deg en rumpemassasje av dere. Du har jo 2 stykker der som sikkert kan hjelpe deg med det. Å, fy faen. Så bra. Velkommen i mål, og gratulerer med seieren. Ja! Hva det som viktigst? Det å slippe å måtte lage middag, eller å slippe å måtte ut i duell? Slippe ut på duell. Ja, litt begge deler. Litt begge deler. Lars-Erik, jeg kanskje litt annerledes for deg. Ja, jeg må ut i duell likevel, men jeg ga på for at jeg unner at de her ikke skal ut i duell, så det er du som er helten her. Jeg gjorde det for det, og så kommer grillmaten som en bonus. Ja, så bra. Ja, men da får dere bare hvile ut og hvile på laurbæren. Takk. Utrolig bra. Ja, bra jobba, Martin. Ja, det helt dropp til deg. Åh, jeg har aldri vært så fornøyd, da. Sett meg ned litt. Jeg har nesten ikke ord. Jeg så glad, og jeg var så nervøs ute igjen når vi liksom skjønte at de var foran oss. At jeg bare, jeg får litt sånn panikkfølelse. Men så jeg så takknemlig, fordi Lars gidder å stå på. Han så I kjelleren når det en 13 kilometer. Og han bare står på og liksom jager. Så jeg må liksom gi alt ære til han, fordi maken til Råtas, det fy flate. Oh. Hey. Velkommen I mållag Nordkapp. Takk. Hvor var det gikk gærent I dag? Tja. Vi fant at det var veldig mange små komponenter som til sammen ble summen. Ja. Litt for lav fart på syklinga. Kanskje hadde litt å si I forhold til etappe, og at det lettere å sykle inn til mål. Ja, sånne små ting som til sammen ble dette, da. Nei, jeg tror bare at vi har tatt ut maks av laget vårt. Ja. Vi har virkelig kjempet hele veien. Vi har støttet hverandre. Ryggvondt, sprintet lår, og bare vi har givet på fra start til slutt. Mm. Og det jo ikke nok, men vi skal være stolte av oss selv. Ja. Det skal vi, virkelig. Ja. Det bra laginnsats allikevel. Absolutt. Det bra. Ja. Nå synes jeg bare skal komme dere til camp og sette I gang og grille og stelle I stand. Ja, det blir bra. Mm. God dag. Bra jobba. Hei.